Fint vær denne helga. Men jeg litt skeptisk til det skyene. Ganske tjukke tåker, altså. De få gangene jeg faktisk filmer, det når det mulig at jeg ser noe som helst. Av og til må man bare stoppe opp og vente. Da er vi på vei nedover i Kvandalen. Her er det jo kjempefint. Skulle gjerne hatt litt mer sikt med. Grønt og fint, altså. Om det finnes en plass for natta, da. Du veldig trøtt, det. Tid for kaffe. Regnen har gitt seg litt herfra. Ulf, hva med deg da? Skal du ha frokosten din?
Ok. Så viser det seg at broen mellom Kvandalen og Holmavasshytta er vekke. Så vi får vassa litt. Eller det vil si, jeg får vassa litt, og Ulf får for seg en liten svømmetur. Jeg tror jeg skal gå over med han først. Når det blåser sånn som det gjør nå, så er det helt umulig å få sove. Og da er jeg glad at jeg har ørepropperne med. Tidlig med en kopp kaffe. Så får vi se. Kanskje vi ser litt sol i dag. Oi! Da har vi akkurat gått over turistskaret, så det heter. Og her var det jo en kjempefin utsikt. Da kan vi se nedover mot Haukeli da, som er siste etappen da. Da var vi snart med bilen. Det hadde vært en fin tur. Til tross for en del regn og tåka, selvfølgelig. Og litt vind. Men det er en veldig fin tur.